det å være barnehageansatt, det bygger jo kun på tillit nesten. Foreldrene leverer jo det kjæreste de har til deg, og det aller viktigste å skape en god neste generasjon. Da. At man lærer at det beste å være venner. Vi ser jo hvordan det går med verden hvis ikke mennesker lærer seg å fungere sammen. Så det veldig viktig at vi voksne også gode venner. At vi ler sammen, at vi kanskje trøster hverandre når en har det litt tungt. Så det det barna gjør også. De leker på det å være voksne også. Det som viktig å få barna til å fundere og tenke.